Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. I dagens video så skal jeg ha om et veldig dagsaktuelt tema, som flere har etterspurt om jeg kan ha her på kanalen. Og fordi at for mange er det et veldig, veldig vondt tema. For jeg skal i dag snakke om kroppspress, og på en måte hvordan man kan bryte ut av den onde sirkelen ved å tenke negative tanker om seg selv og sin egen kropp. Fordi jeg ønsker jo at dere skal se hvilke vakre og fine mennesker dere faktisk er, og jeg synes det er så trist at i dagens samfunn så føler jeg at det er liksom ingen som blir fornøyd da. Alle har et eller annet å klage på ved seg selv, og jeg synes det er så ufattelig trist. Så om du er interessert i hvordan du kan booste selvtilliten din, og se deg selv i speil og tenke at god damn, i dag så du bra ut, så fortsett å følge med i dagens video. Mange av dere fikk jo med dere videoen hvor jeg fortalte at jeg har opplevd mobbing. Jeg har blitt mobba i hele 7 år på barneskolen, og i så ung alder så tærer jo det ekstremt på selvtilliten, selvfølelsen og selvbildet når du hver eneste dag får høre hvor stygg, feit og ekkel du er. Da er det jo ikke rart at man etter 7 år til slutt tror på alt det som blir sagt, og når man da ser seg selv i speilet så ser man jo det mobberne sier. Da ser man jo det alle konstant påminner om at «Åh, du er så feit, du er så støgg, du er så nasty, du er verdiløs». Så hver gang jeg da så meg selv i speilet, så hadde jeg jo fått et helt forvrengt syn på hvordan jeg egentlig så ut. Fordi jeg var jo fin, jeg var flott, jeg var unik, jeg var helt spesiell og bra nok akkurat sånn jeg var. Men det klarte jo ikke jeg å se. Så i dagens video så tenkte jeg å gå litt inn på hva som på en måte er ettervirkningen og konsekvensene av mobbingen jeg i hvert fall følte, og som jeg er sikker på at så mange der ute kan kjenne seg igjen i, som selv har opplevd mobbing eller erting eller utestenging eller sånne ting. Fordi selv om ting ble bra for meg da jeg begynte på ungdomsskolen, så hadde jeg jo det overhovedet ikke bra inni meg, og det er jo det som teller. Som jeg sa, da jeg begynte på ungdomsskolen, så ble ting for min del helt sykt bra. Jeg ble sett, jeg ble hørt, og kanskje til tider litt for mye. Jeg fikk helt fantastiske venner, og for første gang i livet så fikk jeg liksom oppmerksomhet fra gutter også. Det var også den perioden hvor jeg startet med sosiale medier, jeg startet med Instagram, jeg startet med Snapchat, med blogg, jeg startet med hele den pakka der. Og følgertallet mitt økte, og det gjorde også likesen jeg fikk. Og jeg fikk liksom alle bekreftelser på at Victoria, du er dritfin, pen, digg, kul, snill. Jeg fikk liksom hele den bøtta der med at Victoria, du er bra nok. Men igjen, det gikk overhodet ikke inn på meg. Og det forteller også litt om hvor mye som faktisk sitter i hodet. At det er innenfra, inni deg selv, du må starte med den tunge jobben og bygge opp selvtilliten igjen. Fordi det spiller overhodet ingen rolle hva alle andre sier til deg, om hvilken fantastisk person du er når du ikke skjønner det selv. Fordi det er faktisk kun du som kan gjøre noe med den situasjonen du er i, den onde sirkelen og din egen tankegang. Jeg husker så ekstremt godt på ungdomsskolen at hverdagens største utfordring og det største problemet for meg, det var svømmegym. Jeg husker fremdeles til den dag i dag hvordan jeg gikk til alle lærere, jeg gikk til alle ansatte på skolen, og det endte til og med opp med at jeg gikk til rektor for å snakke, for å forklare min situasjon og for å prøve å fiske meg ut av den svømmegymmen. For altså, det var jo ikke noe ekstraordinært med min kropp, altså. Og jeg tenker at uansett om min kropp hadde skilt seg ut, om jeg hadde vært større eller mindre enn alle de andre, så hadde det uansett vært greit. Fordi vi mennesker, vi er forskjellige, vi er ulike, vi kommer i ulike fasonger og former, og det er det som gjør oss så sykt spesielle og så sykt bra. For tenk hvor dødskjedelig det hadde vært om ingen var ulike, om alle var helt like, altså, hva hadde vært spennende med det? Men allikevel, som sagt, så hadde jo jeg et helt forvrengt syn på hvordan min kropp var, og jeg tenkte liksom at, ok, her kommer, når jeg tok på meg bikinien da, og gikk inn i svømmehallen, så tenkte jeg, her kommer valen på 200 kilo, bare skal plaske ned i bassenget, liksom, og koko. Og jeg tenkte jo selvfølgelig at alle kom til å le, alle kom til å stirre, alle kom til å viske og snakke bak ryggen min om hvor grusom stygg jeg var, selv om det overhovedet ikke var en realitet. Det var ingen som brøy seg. Det er det samme som at går du på et treningssenter, så tror du at ok, alle stirrer på meg. Folk bryr seg kun om seg selv. Og det er jo igjen et eksempel at jeg tenkte jo kun på hvordan jeg så ut, hvordan jeg var. Og da er det jo så klart at alle andre gjør det også. Men jeg følte meg bare så sjukt naken der jeg kom inn med bikini eller baderakt eller hva jeg gikk i. Og selv om ikke folk var slemme, det var ingen som var slemme. Alle var så støttende, alle var så hyggelige mot meg på ungdomsskolen. Men allikevel så var det liksom det at så fort jeg skiftet og kom inn i svømmehallen, så var det liksom som at jeg ble sendt rett tilbake til barneskolen, og hvor
alt og alle var imot meg. Det var liksom alt som var støkk i hodet mitt. Og jeg er sikker på at dere som ikke har opplevd mobbing før, men som kan føle på kroppspress, jeg er sikker på at dere tenker helt det samme. Men det er bare sånn, åh, jeg har så lyst til at alle skal se hvor bra dere faktisk er. Og det er sikkert vanskelig for dere å forstå hvor grusomt jeg faktisk hadde det, fordi jeg merker det selv at om det er personer jeg ser opp til, om enten det er offentlige personer, kjendiser, uansett hva de er, og dem forteller sin historie, men jeg ser hvor langt de har utviklet seg og kommet i dag da. Hvor selvsikre de er, hvor liksom, hvilken utstråling de har, det er bare så sykt vanskelig for meg å klare å se for meg at, ok, du har også hatt det vanskelig en gang. Men jeg hadde det helt grusomt, dere skulle bare visst, altså jeg husker så godt spesielt at jeg satt liksom hjemme, og jeg bare hadde nedtelling til neste svømmegym, og jeg brukte liksom all min tid og energi på å finne gode unnskyldninger til, ok Victoria, hva er det du kan finne på i dag? Hvorfor skal ikke du for sjette time på rad ha svømmegym? Ok, i dag har jeg mensen. Neste time så kan jeg si at jeg har urinveisinfeksjon. Neste time der igjen så kan jeg si at jeg har fått dette, at jeg har kuttet meg i foten, at jeg ikke kan få bakterier eller klorin. Og etter det der igjen, da er det riktig tidspunkt. Da har det gått liksom fire, ja, ok, da har jeg mensen igjen. Skjønner dere? Hvilken, altså, koko, hallo, våkne opp. For meg så ble det liksom da en evig rundgang med unnskyldninger, med løgn, og det jeg på en måte ikke forstod var at det var jo meg selv jeg løy for. Ingen andre. Og det sier jo seg selv også at mønstret for meg ble jo overhodet ikke brutt, og selvtilliten min ble jo bare verre enn den noensinne hadde vært. På et tidspunkt på ungdomsskolen så husker jeg veldig godt at jeg sluttet å føle på sultfølelsen. Og det var ikke det at jeg gikk inn for at, ok Victoria, nå skal du sulte deg selv, nå skal du bli så tynn som du aldri har vært, nå skal du liksom, dere skjønner, men det var bare det at jeg følte ikke lenger at jeg var sulten, fordi at alt som sto i mitt hode, det var kropp. Kroppsfiksert deluxe. Altså, jeg tenkte ikke på mat, jeg tenkte ikke på søvn, jeg tenkte ikke på kjærlighet, basically. Alt som sto i mitt hode var kropp, kropp, kropp. Og jeg hadde aldri noen spiseforstyrrelse i det hele tatt, og det ordet, det synes jeg er for ille å bruke, fordi jeg vet at jeg var langt ifra å ha en spiseforstyrrelse, og det er et ord jeg ikke ønsker å bruke om for dem som faktisk har opplevd, og som har spiseforstyrrelser, fordi at det må være noe så forferdelig å oppleve, og det knuser virkelig hjertet mitt at folk går gjennom noe sånn. Så jeg vil ikke si at jeg noensinne hadde en spiseforstyrrelse, men det jeg kan si er at jeg hadde overhovedet ikke noe sunt forhold til min egen kropp, og det var ikke sunt sånn jeg holdt på, at jeg kunne gå en hel dag og kunne spise et knekkebrød eller et eple. Jeg fikk ikke gi meg noe næring. Men selv om det da så vidt begynte å syntes på min kropp, så kjente jeg jo heller aldri noe form for antydning til at selvbildet mitt begynte å øke. Det føltes aldri bedre. Igjen, det handler om deg selv, om din tankegang, om hvordan du ser deg selv. Fordi at det må komme innenfra. Det er deg selv du må elske. Jeg merket også, som flere kan kjenne seg igjen i, at panikken kom smygende innpå da det begynte å bli varmere i været, da sommeren nærmet seg, og da jeg visste at, ok, nå er det klart for at alle snart skal dra på stranda, ta på seg bikinien og badedrakta, og halleluja! For selv om greia var at alle skulle dra på stranda, kose seg, grille, gjøre hyggelige sommeraktiviteter, så var det igjen meg som kom med de dumme unnskyldningene for hvorfor ikke jeg kunne bade, eller hvorfor jeg måtte sitte med, altså jeg kunne finne på å si i steikende sol at jeg er litt kald i dag, jeg er litt sånn nær i frossen liksom, så nei, jeg orker ikke å bare gå og bade dere. Så når liksom alle mine beste venner koset seg, levde livet og gjorde det som ungdommer skal gjøre, bare ha det gøy, så klarte ikke jeg det, fordi jeg var alt for obsesst med hvordan jeg så ut. Jeg blir trist av å tenke på hvordan jeg selv hadde det, og jeg blir enda mer trist på å tenke at det er mennesker som har det akkurat sånn der ute i dag, og kanskje enda verre. For jeg sier det igjen, det var jo sikkert ikke en sjel som hadde brydd seg, altså folk ville jo bare ha det gøy, og jeg er sikker på at folk så til og med på min kropp og tenkte at, å herregud, hun har fin kropp, og sammenlignet seg opp mot min. Men det var bare helt fjernt for meg, den tankegangen var så fjern, når jeg i flere år hadde hørt hvor grusom stygg jeg var, så var det ikke lett da å tro på den, og først folk sa jeg var fin. Men igjen så er det skremmende å se hvor mye hodet og tankene har kraften liksom. Altså den har all makt dessverre, og det er ingen som kan snu om tankegangen din med mindre du bestemmer deg for det selv. Så som jeg sa i mobbevideoen var at jeg kom til et punkt hvor jeg bare tenkte at, ok fy fader Victoria, skjerp deg, ta deg sammen, våkne opp. Jeg bare tenkte at du kommer til å få et helt grusomt liv om du resten av ditt liv skal se deg selv i speilet og gå rundt og tenke nedlatende tanker om deg selv, om hvor fæl du er når du overhovedet ikke er det engang. Og da tenkte jeg at, Victoria, det er sykt, men
Nå er du ikke noe bedre enn mobberne. Du er nå din egen største mobber og fiende. Og det går ikke. Så jeg bestemte meg for at, ok, her må noen tiltak gjøres. Og de tiltakene jeg gjorde da, det har resultert i at jeg i dag er den selvsikre og liksom sterke jenta som jeg faktisk er. Jeg sier ikke at jeg er perfekt i det hele tatt. For jeg også har øyeblikk hvor jeg kan scrolle nedover Instagram og se en jente jeg synes har dødsfin kropp og bare tenke at, å fy fader, hun hadde fin kropp. Eller at jeg kan se meg selv i speil og bare tenke at, ok, i dag er ikke din beste dag, jenta mi. Men det er også viktig å huske på at det er ikke unormalt. Jeg tror at man alltid vil føle og oppleve det, men det viktigste er bare å finne den kontrollen og den balansen over at, ja, det er greit å se et Instagram-bilde og tenke at, shit, hun var dritfin, men det er jeg også. Og at vi er fine på hver vår måte, og at det igjen er helt greit. Og jeg skal være ærlig med dere og fortelle at det her er en lang vei å gå. Det er en utfordrende, tung prosess å komme seg gjennom det. Å ha dårlig selvtillit og ha dårlig selvfølelse, men det er ikke umulig. Så det er bare viktig at dere er innstilt på det at dere kan ikke se denne videoen og tenke at, ok, i morgen så skal jeg våkne med 10 av 10 selvtillit, liksom å være den confident girl og bare yes. For det er en prosess, men man kan få til alt man vil og alt man ønsker, og om du ønsker å forbedre situasjonen du er i, om du ønsker å komme til posisjonen hvor du tenker at jeg er fin som jeg er, så vet jeg at du kan klare det. Jeg klarer det, og da klarer du det også. For jeg tror at det er viktig å huske på at det er ikke noe enten eller. Fordi det er ikke sånn at enten har du dødsbra selvtillit, eller så har du ikke selvtillit i det hele tatt, for det finnes en mellomting. Som sagt, man har gode, man har dårlige dager. Men bare det å huske på at det går an å trene seg opp til bedre selvtillit, og bare det å være bevisst på det, vil automatisk gjøre at du utvikler deg videre til en vei mot god selvfølelse. En ting jeg i hvert fall har tatt med meg videre, og som jeg alltid husker på om jeg havner i en kjip situasjon, eller synes at ting er litt dritt, så bare tenker jeg at, Victoria, vær litt bevisst på hvilken stemme i hodet du velger å høre på. Velger du å høre på den stemmen som forteller deg at i dag er du dritstygg, du kommer til å gjøre det helt revva på den presentasjonen, eller du er en sykt dårlig venn? Eller velger du å høre på den stemmen som forteller deg at, oi, i dag var du skikkelig fint på håret, eller fy søren, den prøva, den naila du. Det handler liksom om å snu ting om til det positive da. Og ved hjelp av glede og positivitet så kan man faktisk lure hjernen til å tro at man har bedre selvtillit og selvfølelse enn man faktisk har. Så bare tenk at jeg er bra nok som jeg er, og at ja, det her blir en lang utfordrende vei å gå. Men hva er det verste som kan skje? Bare tørre å prøve å tenke nytt, og tørre å prøve å tenke annerledes. Og utfordre deg selv på plan du aldri har utfordret deg selv på før. Fordi mitt motto og min tankegang er alltid sånn, ikke vær redd for å feile med ting, men vær redd for ikke å prøve. Fordi det er den store frykten i livet, det å ikke prøve ting og det å ikke leve. For uansett om ting ikke går helt etter veien eller helt etter planen og du føler at du feiler, så har du lært noe ut av det også. Og bare husk at man trenger ikke alltid å være best, man trenger ikke alltid å være på topp. Men bare vit at du møter på de utfordringene i livet som er ment for at skal skje med deg, for at du skal komme til det stedet og den ende opp i den skjebnen da, som er ment for deg. Og husk også at jeg er veldig sånn at det, man kan ikke bare tro at skjebnen styrer alt, for du skaper litt din egen skjebne, og det er viktig å huske på. Så bare freaking go for it. Dere skal vite at jeg i løpet av mitt liv, jeg har driti meg ut så kraftig at dere vil ikke ane det engang. Men i dag så tar jeg alle de gangene bare med et smil og bare tenker at shit, det ga meg faktisk mye, det å drite meg ut den gangen. Det lærte meg skikkelig mye, for da vet jeg hva jeg skal gjøre til neste gang og hva jeg ikke skal gjøre til neste gang. Og en annen ting, jeg har to forskjellige pupper, og da tenker dere sikkert, herregud, Victoria, alle har to forskjellige pupper. Men dere skal vite at den puppen der, den er to BH-størrelser mindre enn den puppen der, og det er en ganske kraftig forskjell. Og ja, jeg har alltid vært en jente som har rumpe, som har pupper, som har hofter, som har lår. Og i dag så digger jeg det. Det var min svakhet før, og det som tæret skikkelig på meg. Men i dag så har jeg gjort om det til å bli min rene styrke. Altså alt jeg tenker er helt ærlig bare embrace it. Legg ut det bildet du vil på Instagram. Altså uansett om du har en liten valk på magen, eller om puppene er helt forskjellig størrelse, eller at du har litt rande cellulitter, litt sånn appelsinhud, eller litt strekkmerker, vet du hva? Det er så nice det. Fordi det gjør at du er deg. Og det er så mer enn bra nok. Det er så kult og fett
med mennesker som bare tør å gjøre det. For det jeg tenker er at elsk deg selv, for om du ikke elsker deg selv, hvem andre skal gjøre det da? Altså jeg bare tenker, gi deg selv litt creds for den sjukt rå personen du er. Bare seriøst, vær stolt av deg selv, fordi det har du all grunn til å være. Så igjen, jeg håper at dere likte dagens lille motivasjonstale, og at dere nå fikk en liten sånn boost til å gjøre noe med situasjonen du er i. Om du ikke er fornøyd med lårene dine, eller magen din, eller øynene, leppene, altså uansett hva det er, at du bare fikk en liten sånn wake up call og et tegn til at ok, det her er faktisk, nå er det på tide at jeg våkner opp og gjør noe med det her, og målet ditt trenger ikke å være at ok, om en uke så skal jeg se på meg selv og tenke at ok, nå er du perfekt, for det kommer ikke til å skje, men ha et mål om at det er ok, om noen år fra nå, eller om noen måneder, så skal jeg i hvert fall ha kommet meg ett steg lenger da, og tørre å gå i bikini på stranda om det er det det er, eller tørre å gå i den fargesprakende buksa, eller bare tørre å vise deg frem på en måte du aldri har turt å vise deg frem på før. For i dag så går jeg akkurat det jeg vil, jeg legger jo den bilden jeg vil på Instagram, jeg er så selvsikker på den personen jeg er i dag, og jeg er fornøyd med den jeg er, og det er det som betyr noe, jeg vet dere kan få det til. Så ja, jeg håper igjen dere likte dagens video. Mer enn gjerne gi den en tommel opp, legg inn en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg veldig til vi snakkes i min neste video. Ha det!